Hei og velkommen til NTN skole. Dette første video i serien for deg som vil bestå statsborgerprøven. Vi forklarer alle temaene ett for ett, på enkelt og klart norsk. I dag, tema 1 skole og utdanning i Norge. Du får først en kort forklaring, og deretter noen spørsmål, som ligner dem du kan få på prøven. Skole og utdanning i Norge. I Norge har alle barn rett og plikt til å gå på skole. Grunnskolen gratis og varer i 10 år, fra 1. til 10. klasse. Barna begynner på skolen, det året de fyller 6 år. Grunnskolen delt i 2, barnetrinnet og ungdomstrinnet. I dag lærer barna å lese, skrive og regne. De lærer også å bruke digitale verktøy. Barna lærer å samarbeide, tenke selv, og bruke informasjon til å løse problemer. Elevene jobber ofte i grupper og med prosjektarbeid. Noe undervisning skjer utenfor skolen, for eksempel turer. På barnetrinnet får barna vurdering uten karakterer. På ungdomstrinnet får de karakterer fra 1 til 6. De får også karakterer i oppførsel og orden. Fysisk straff forbudt hjemme og på skolen. Alle elever flyttes automatisk opp til neste klassetrinn. Ingen går samme klasse 2 ganger. Skolen samarbeider med foreldrene. Foreldrene deltar i utviklingssamtaler minst 2 ganger i året. Foreldre som ikke snakker norsk har rett til tolk. De må lese informasjon fra skolen og kan stille spørsmål. I barnehagen lærer barna å ta hensyn og bli selvstendige. De blir forberedt på skolestart. Barnehagen følger nasjonale regler og barnehageloven. Verdiene likeverd, respekt og demokrati. Foreldrene betaler en del for barnehagen. Kommunen betaler resten. Familier med lav inntekt kan søke om redusert pris. Det varierer fra kommune til kommune. Etter grunnskolen har alle rett til videregående utdanning. Man søker innen 1. mars. Elevene velger yrkesfag eller studieforberedende. Karakterene fra 10. klasse avgjør opptaket. Offentlige videregående skoler gratis. Private skoler koster penger. Universiteter og høyskoler gratis, men studenter trenger penger til liv. Lånekassen gir lån og stipend. Stipend må ikke betales tilbake hvis man består. Voksne som ikke har fullført grunnskole kan få gratis opplæring. Det gjelder også videregående for voksne over 25 år. Man kan søke om godkjenning av utdanning fra utlandet. HK-dir og Helsedirektoratet vurderer søknader. Har man ikke papirer, kan man få realkompetansevurdering. Det hjelper med skole, jobb eller lønn. Nå kommer spørsmålene. Her får du alle viktige spørsmål om temaet skole og utdanning. Hvis du forstår og øver på disse, du godt forberedt til prøven. Hva var hovedmålet med skolegang i Norge på 1700-tallet? Å gi barna kunnskap om kristendommen. Hvilken setning beskriver dagens norske skole best? Skolen gir barna en god allmennutdanning og grunnleggende ferdigheter. Hva betyr det at barn bruker digitale verktøy i skolen?
De lærer å bruke teknologi for å løse oppgaver og tenke selvstendig. Hva er riktig om samarbeid mellom skole og foreldre? Det finnes et samarbeid mellom skole og foreldre, som for eksempel foreldremøter. Hvordan er forholdet mellom lærer og elev i norsk skole? Forholdet er basert på respekt, samarbeid og likeverd. Hva er riktig om skolegang i Norge? Alle barn har rett og plikt til grunnskoleopplæring. Hva er målet med gratis skolegang i Norge? Å gi alle barn like muligheter til å lære og delta i samfunnet. Hva lærer barna i barnehagen? De lærer å samarbeide, ta hensyn og bli mer selvstendige. Hva er riktig om betaling i barnehagen? Kommunen betaler en stor del, og foreldre betaler resten. Hva bestemmer innholdet i barnehagen? Aktivitetene er planlagt etter barnehageloven og nasjonale planer. Hvilke verdier skal barnehagen bygge på? Grunnleggende verdier i kristen og humanistisk tradisjon og menneskerettigheter. Hva er riktig om samarbeid mellom barnehage og foreldre? Barnehagen informerer foreldrene og inviterer til samtaler og møter. Har foreldre som ikke snakker norsk rett til tolk i barnehagen? Ja, de har rett til tolk på foreldremøter. Hva er riktig om foreldrebetaling i barnehage? Foreldre med lav inntekt kan søke om redusert betaling i noen kommuner. Hva er riktig om grunnskolen i Norge? Grunnskolen er obligatorisk og gratis. Hvordan er grunnskolen delt opp? Barnetrinn 1–7 og ungdomstrinn 8–10. Når får elevene karakterer i grunnskolen? Fra 8 trinn, ungdomstrinnet. Hva betyr det at elever flyttes automatisk opp til neste trinn? Alle elever går videre til neste klassetrinn hvert år. Hva er riktig om fysisk avstraffelse i Norge? Det er forbudt både hjemme og på skolen. Hva er riktig om like muligheter i norsk grunnskole? Alle barn har lik rett til opplæring, uansett bakgrunn. Hvem bestemmer læreplanene i norsk skole? Politikerne på Stortinget. Hva er en utviklingssamtale? En vanlig samtale mellom lærer,
elev og foreldre om fag og trivsel. Hvor ofte skal skolen ha utviklingssamtale med foreldre og elev? Minst 2 ganger i året. Hvem har ansvar for at barnet lærer det trenger? Foreldrene, læreren og barnet sammen. Hvem har rett til videregående opplæring i Norge? Alle som har fullført grunnskolen. Hva bestemmer hvilken videregående skole en elev kommer inn på? Karakterene fra 10. klasse. Hva er riktig om videregående opplæring i Norge? Offentlige videregående skoler er gratis. Hvorfor trenger Norge en høyt utdannet befolkning? For å sikre velferd, teknologi og utvikling. Hva er Lånekassen? En offentlig ordning som gir stipend og lån til elever og studenter. Hva må til for å beholde stipendet fra Lånekassen? Man må ha bestått eksamen og fullført utdanningen. Hvem kan søke støtte fra Lånekassen? Alle elever og studenter, også voksne og de som studerer i utlandet. Hva betyr livslang læring? At man kan lære og utvikle seg gjennom hele livet. Hvem har rett til gratis forberedende opplæring for voksne, FOV? Voksne som ikke har fullført grunnskole. Hvem har rett til gratis videregående opplæring som voksen? Voksne over 25 år som ikke har fullført videregående utdanning. Hva er realkompetansevurdering? En vurdering av kompetanse basert på utdanning og erfaring. Hva gjør du hvis du har utdanning fra et annet land? Du kan søke HK-DIR eller Helsedirektoratet for godkjenning. Hvorfor er det viktig med et felles språk i Norge? For å skape fellesskap og gjøre integreringen lettere. Hvem får norskopplæring i Norge? Utlendinger som bor i Norge, men tilbudet varierer. Hva avgjør hvor lenge norskopplæringen skal vare? Utdanningsbakgrunn og hvilket nivå som er satt som mål. Hva skjer etter at man er ferdig med norskopplæringen? Man må ta en prøve for å dokumentere nivået i norsk. Hva er språkpraksis? En mulighet til å lære norsk i et naturlig miljø, som på en arbeidsplass.
Nå har du lært alt du trenger om skole og utdanning i Norge. Hvis du forstår disse spørsmålene, er du klar for prøven. Vi har også en PDF-fil med alle spørsmål og svar fra hele prøven. Du kan laste den ned fra kommentarfeltet eller beskrivelsen under videoen. Se den neste videoen eller last ned PDF-filen.